Morten Ask, da ble det seier i Askerhallen 1-1 i kampen nå. Ja, det var, vi kom ut ganske bra i dag og klarte å fortsette. Det var en liten down-periode der, men da holdt vi unna og klarte å ro det i land til slutt. Asker tar ledelsen, og så kommer du og slår tilbake, starter målfesten for gutta. Ja, Fritz fikk vel ledelsen litt mot spillet et gang, synes jeg, og så på grunn av mye utvisninger. Og så får jeg et kjempefin pass av Heier i slottet der, og så støter jeg den inn, så det er godt å få en 1-1-mål. Og det var jo en jevn kamp forrige gang også, så litt stresset på 3-2, men når fjerde skåringen kommer, så begynner man å roe nærmene litt. Ja, det var vel det var samme scenario som i forrige match. Ledet 3-1, og da tappte vi, nå klarte vi å holde unna, og synes vi spilte bra egentlig, og bra powerplay i dag, som gjorde at vi vant. Hva hørte fra på benken? Gode, positive tilbakemeldinger til hverandre, bra stemning i laget? Ja da, det synes jeg det har vært hele tiden. Det er, vi må jo backe hverandre opp, og feil skjer og sånn, men vi må bare gå videre. Vi har ikke tid til å dvele ved feil som blir gjort. Det er ut på banen igjen neste bytt og nullstille seg. Og ut på banen igjen allerede mandag også, venter ja. En ny kamp i Forum. Ja, ja, det blir bra. Da må vi ta vinne igjen på hjemmebane også. Ja, Frisk har jo tatt alle borteseierne i kvarten. Tøft å møte dem på hjemmebane. Det er bra bortelag, men du skal bryte den rekka nå. Ja, da, jeg tror kanskje det er litt tilfeldig også, sånn med at de har vinnet alt på bortebane. Men vi skal i hvert fall være skjerpa og klare for den kampen. Håper jeg at folk tar turen og støtter dere og heier dere frem. Ja, vi får håpe på Stinn Brakke. Takk.